Oljeinsektene har gjort Norge til et av verdens rikeste land. Det er jo sånn at folk som jobber i oljeindustrien, de bor i hele landet. Det skapes mye teknologiutvikling som gjør at vi kan etablere bedrifter i andre næringer. Det var det feltet som startet opp i 1982. Det jeg ser når jeg står her er verdiskaping, arbeidsplasser, nye muligheter for norsk økonomi. Og det ville være for galt hvis andre partier fikk hånda på rattet, sånn at man begynte å fomle med forutsigbarheten for norsk olje og gass og fremtiden. Tenk seg til hvor mye som har skjedd her ute siden 82. Norge kommer til å tape, jeg tør nesten ikke å tenke på hvor mye, hvis det skulle bli nei til videre utvikling av olje og gass i Norge. MDG mener jo det. Med de med en hånd på rattet i en Støre-ledet regjering, så tør jeg ikke å tenke på fremtiden for denne næringen, og ikke minst for velferden i Norge. Hva er det du gjør? Jeg er automatiker og jobber legal. Nettopp? Ja. Så, det er veldig gøy. Ja. Hyggelig å hilse på deg. Ja, nå har jo Arbeiderpartiet laget et merkelig kompromiss når det gjelder å konsekvensutrede Lofoten, Vesterålen og Senja. Der sier du nei til de kanskje mest løfterike områdene. Det betyr potensielt et verditap eller velferdstap på 225 milliarder kroner. Det er så mye penger. Det er for eksempel 4 forsvarsbudsjett, 200 000 sykehjemsplasser eller 180 mil med vei. Så mye penger er det. Det skriver ikke sin nei til. Nei. Jeg har høydeskrekk. Det er veldig enkelt. Jeg kjenner at det er rett og slett ukomfortabel. Her er det fint. Der var det ikke fint. Fremskrittspartiet lover i hvert fall at vi ikke skal legge hinder i veien. Oljealderen i Norge er definitivt ikke forbi. Vi skal produsere olje og gass i mange tiår til.